Hei alle sammen! Da skal vi fortsette med oppvarmingen, og da er det først litt balanse og kroppsholdning, og så etterpå så skal vi ha noen pusteøvelser. Ok. Det første vi skal gjøre, det er å stå med to bein rett under kroppen, med litt mellomrom mellom beina, og så skal vi svaie litt fra side til side. Sakte, prøve å kjenne hvor tyngdepunktet i kroppen er. Og så når vi har gjort det, så kan vi legge på armer, så kan vi svaie de litt fra side til side. Så kan vi starte helt sånn sakte i starten. Og så kan vi få ta i litt. Fint. Roer vi ned. Tilbake. Kjenn at føttene dine er godt plassert i bakken. Hele foten skal være nedi. Både forreste delen av foten og bakerste delen av foten. Vi vil ha løse knær. De skal ikke være spent bakover, men de skal være bevegelige. Kjenne at også hoftene er bevegelige. Og så tar vi og ruller skuldrene litt tilbake. Vi vil ikke bli stående sånn og synge. Det er ikke en veldig god holdning. Så vi må rulle skuldrene tilbake på plass. Og på toppen har vi hodet. Hodet skal være løst og ledig. Så tar vi og puster inn gjennom nesa og ut på en S. Og legg merke til at når jeg er helt tom for luft, så slipper jeg opp. Jeg hiver ikke etter pusten, jeg sier ikke. Sånn. Jeg bare slipper luften inn og lar den synke ned. Så gjør vi det en gang til, og vær bevisst på at når du puster inn, så skal ikke skuldrene løftes. Når vi prater til vanlig, så puster vi også, ikke sant? Og i stedet for at vi prater også når vi er tom for luft, så sier vi ikke for å fortsette på den settingen vi har tenkt å si. Vi bare åpner opp. Så bare tenk at luften skal bare få gå rett inn uten at vi trenger å hjelpe den inn. Vi bare åpner opp. Inn gjennom nesa og ut på nes. Dette gjør vi en siste gang. To korte og en lang. En gang til. Og en siste. Så når du gjør disse oppvarmingsøvelsene som går på pust, så vil jeg at du skal fokusere på at luften bare skal gå naturlig inn. At vi ikke hever skuldrene når vi skal puste inn, men at vi bare slipper opp. Og så kan vi tenke oss at vi holder et lys.
som vi skal blåse på helt forsiktig, uten at den flammen skal bli borte. Så vi kan prøve det. Inn gjennom nesa, med helt uten, innpust uten lyd. Det kan være lurt å ta opp fingeren sånn som jeg gjorde midt inne i øvelsen, sånn at du kjenner at det er jevn luft som kommer mot fingeren, at den ikke blir sånn opppakket, men at det er en jevn luftstrøm. Vi kan gjøre det en gang til. Ok, fint. Vi ses til neste video som handler om litt mer sangteknikk.